Ja, keep killing han. Der, ja. Wait. Ai, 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 ai! Oh. Ja, men... Au, au. Ja, han... Visst du den, ja. Han gjør ikke noe annet enn å ta kills, da. Hva han har gjort? Så var jo det så klart ikke, Mark. Man, that shit pissed me off, man! Fan! Ja, liksom, jeg skjønner. Best game in the world, not. Jeg traff han 4-5 ganger. Jeg ser sånn seri... Hva annet har han fått? Han er weak i det, jeg skjønner ikke. Du skal liksom bruke 17 skudd på for å drepe meg en... Ingen en annen drar, bare gutt. Gutt, da fuck om vi... De får 100 i gåde. Vi tappte ikke jeg. Ja, teammate. Var ikke du inne i baden? Så er det du din. Skikke dritt. Are we rushing in? Or are we going sneaky-beaky-like? Han er som kommer mot treden min. Nei. Du kan se på oss, og så se på dem! Jeg vil ikke se på dem. De har nesten gjennomsnitt på 15 av 10 kills, 4 på andre laget, hadde en 15, 16, 16, 18, vi hadde 7 og 32. Jeg håper de hele tiden, jeg vet ikke, men jeg er bare sånn, åh, press er roklam, andre er sånn, jeg vil så svære, thank you for the win, thank you, you guys are very good, yes, yes, yes. Uff! Åh! Han tok meg også! Hva faen?
거. 도와민. 이씨. 예이. 예이. 아, 저 klarade han att kasta den första. Vi hoppar faktiskt i varandra. Åh! André då. Ja. Se nå. Hvordan kom han så kjapt? Andre gutta går opp der, da. Nei, det... Ja, det gikk. Åh, det er... Ha! Got it! Ha! Hva er det nå? Han slo han. 5-5. Deilig det, boys. Det er så deilig! Det er jo shotting, gutta, dette da! Det er jo borsett. Wow! Oh my god, what are you doing? Det er så mye kaos! At jeg drepte han, du skjønner ikke. Hvor mange faktisk er sist jeg har fått den runden her? Det er jo bare meg helt grov. Hey, that's pretty good. Jeg var en eller to unna hengen. Hei. De gutta går jo bare shotguns! Bruh, look at this dude! Wait till you see the... No, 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 no! Oh my god!